Samlerinteressen startet når jeg var 5-6 år. Og da startet det med servietter og glansbilder. Og det kom med at jeg hadde en søster som var ca. halvannet år eldre enn meg. Men året etterpå når jeg begynte på skolen, så fant jeg at det var litt jentete. Og da møtte jeg mye kamerater som klassekamerater. Og de samlet på frimerker. Og da fanget jeg straks interesse for det jeg også. Og da var det fort konkurranse, og så ha flest mulig. Og da samlet vi på hele verden, og det var stas hvis vi fikk et frimerke fra et land langt borte. Og her har vi funnet fram første del av frimerkesamlingen min. Og her har vi det første norske frimerket fra 1855, en 4-skilling blå med løvemerke. Og det som er mest verdifullt, det er en løve ved provisorium, 50 øre, med vannmerke. Og det er som onkel Skrue har fått lykketigjøringen, da er gleden stor når det blir komplett. Etter at jeg begynte på skolen, så fikk jeg være med min bestefar på jobb for første gang. Han jobbet på NSB inne i Lodalen inne i Oslo, på verkstedet der. Og da ble jeg veldig fascinert av tog. Her har vi en motorvogn som var veldig mye brukt, men det var en kort periode hvor den var malt i gulfarge øverst og rødbrun nederst. Siden så ble hele vognparken til NSB malt i rødbrun farge med en gul stripe. Og ellers er det mange lok fra forskjellige steder. L5, L8, L9, L10. Og her har vi det som er kjent fra Olsenbanden, som krysset Rådhusplassen når de var ute med røvertokter. Og i voksen alder, da begynte litt reisevirksomhet, som var gift, og vi tok en første vår tur til Sverige. Jeg hadde aldri vært i utlandet før. Og når vi kjøper suvenirer, når onkel kom fra Amerika, så hadde han med seg suvenirer. Og jeg var litt fascinert av det. Og han snakket om at når jeg kjøper suvenir, så er det made in Hong Kong. Så jeg satset på originale ting fra det landet du besøkte. Det var landets flagg, og gjerne da myntene som var i det landet. Ja, og her ser vi suvenirer fra landet jeg har vært og besøkt. Og her ser vi blant annet en komplett seddelrekke og myntrekke fra Island. Og så er det fra Tyrkia, og her er blant annet Sør-Afrika i rand, og i de forskjellige valørene. Og så enda lenger tilbake, rasjoneringskort som er brukt under krigen for å kjøpe kaffe, smør, sukker og diverse husholdningsgjenstander. Motivasjon for å samle på historisk materiell, sånn som blant annet hvem var hvor, det er at historien har størst sannhetsgehalt når den skrives i det øyeblikket det skjer. Jeg har også tatt vare på en del gamle aviser hvor det er store begivenheter som har forekommet. Her er det de 2 tårna i Amerika som falt sammen. Og her er vår kjære kong Olav, hans bortgang, bare for å ta med noen. Det er veldig interessant å lese om historien der og da, når det skjedde. En kjempestor begivenhet, det var jo OL i 1994 på Lillehammer. Og da var det pinsfeber som raste. Her er en del OL-pins. Her har vi en deltagermedalje som alle deltakerne fikk, enten tapte eller vant, som minner om OL. Og her har vi fakkelen, som ble løpt inn på stadion med OL-ilden.
Som byggmester så tok vi ut materialer fra Excel-byggkjeden, og den var jo hovedsponsor av skiskytterlandslaget. Og som takk for at jeg var lojal og kjøpte gjennom Excel, så fikk jeg være med på en del turer som var arrangert av Excel. Og jeg var med i Torino-OL, Rudfolding, Anterselva, Novo Mesto og Holmenkollen. Og denne her er fra Rudfolding, og den er tyskere selv lagd med de tyske fargene. Og den var veldig ettertraktet, så den byttet jeg med noen norske gjenstander, så fikk jeg denne her med. For tyskere heier på nordmennene, og nordmenn heier på tyskere. Så det var en veldig god opplevelse. Ja, den som viden vanker, meget sanker. Og her er en liten samling av folkevognbobler, som jeg har samlet i forskjellige turer og sånn, så jeg har hatt med barnebarna, og det har vært innom lekebutikker, og da har jeg kommet over de forskjellige modellene av bobler i forskjellige størrelser. Og det er utrolig artig å ha forskjellige modeller av den som er min favorittbil. Ja, den bobla hadde seg sånn at vi var en kameratgjeng som hadde begynt å jobbe litt og hadde noen strøjobber. På nyttårsaften 1972 inngikk vi til veddemål hvem av gutta som kunne kjøpe seg en ny bil først. Og på den tida så jobbet jeg som avgiftsdistributør og tjente uhorvelig godt. Jobbet 6 dager i uka. Og fra nyttårsaften til mai så greide jeg å cashe Folkevogn Bobla i 1973-modell. Det var en jubileumsmodell som det var lagd kun 200 eksemplarer av. Og som gift og familiefar så ble den bilen for liten, så den solgte jeg. Og det var en tung avgjørelse å ta, for jeg var veldig glad i den bilen. For da traff jeg madammen. Jeg vet ikke om det var bilen eller meg hun falt for. Men i nyere tid så var jeg en søster som jobbet som snekker oppe i Røros og monterte kjøkken. Og på låven der så sto det en gammel boble. Så sier han at du skal ikke kjøpe en gammel boble vel. Han visste at jeg hadde boble som på mine guttedager. Og så viste det at det var identisk med den bobla som jeg en gang hadde. Her er min kjære L13. Det er et lok i NSB som gikk fra Oslo-Bergen, Trondheim, Oslo-Stavanger fra slutten av 50-tallet og frem til rundt 1995. Og dette er det eneste loket som er i privat eie. Så dette er en kjær L13. Ja, nå skal vi kjøre tog. Og vi starter med det eldste toget, som er en damplokomotiv med stortysker med teakvogner. Og det gikk fra Oslo, Trondheim. Og så startet vi opp et elektrisk togsett av samme tidsepoke. Det gikk på en del lokale strekninger. Et godt minne har jeg når jeg kjører moderjernbane. Så har jeg tatt meg barnebarna ned i togrommet og kjørt godteritog. Og det har seg slik at vi har et togsett som vi har reklame for Nidar Bergene. Det er Bamsemums og mange kjente godterimerker. Bakerste vogna så leser vi en film med godterier. Og hver gang toget stoppet på stasjon, så får unga lov til å ta en bit hver.
Så det å være tålmodig og tenke over langsiktig, det ofte står seg for interessen kommer og går. For det mange gjør feil, det er at de tar så selger eller avhender samlingen sin og må starte på nytt igjen. Ja, siden jeg fikk Parkinson for 13 år siden, så går mye av dagene mine til å holde helsa mest mulig intakt. Jeg går hos fysioterapi 2 ganger i uka, boksetrening 2 ganger i uka, logoped, og ellers mye fysisk fostring. Og etter 13 år med Parkinson så er jeg sjelden god form i forhold til det som kunne være forventet. Så stor innsats med å holde kroppen ved like, det står seg. For alt det du tar godt vare på, det har du litt lenger.